Igjen, ja. Da virker han. Altså, jeg snakket litt med oss i pausa. Altså, det som jeg har gjort det nå, det her er jo akkurat som det er vist i løsningsforslaget. Og det, kan si den, altså, det de fleste synes er helt greit å skjønne, det er jo på en måte at vi må øke vårlagersummen med 1205. Øke den, det sier seg selv. Det er nettopp det vi ønsker. Vi ønsker å gå fra 5543 til 1200, med 1205 til 6748. Og poenget er altså at den økningen der består egentlig av to element. Altså de 1205 består av to element på samme linje her. Det er nemlig første effekten på 1125 og effekten på årets resultat på 80. Med 80. Og det jeg har gjort her da, det fordele, da må vi også det her gå frem av posteringene. Og så har jeg sagt at endring inkluderte ferdigvarer inngår jo i det ordinære resultatet på 80 og resten på 11,25. Vi kunne også, hvis det er lettere å skjønne og på en måte få med seg alternativ, så kunne vi i stedet sagt at vi først posterer hele greia på 1205 mot endring ferdigvarer. Først posterer 1205 der, hele endringen mot endring ferdigvarer, og så sier vi at 11,25 av dem i defekten reklassifiserer vi til ekstraordinære inntekter. Da ser vi at det også ville stå netto kredit 80 der. Så det blir akkurat det samme. Så hvis det er mer logisk det, først å si at vi må jo resultatføre økninger i balansen på en måte. Og hvis vi da sier at vi gjør det først mot den kontoen, men så skiller vi ut etterpå effekten per første som en ekstraordinær inntekt. Effekten blir samme, men det kan kanskje for noen like logisk å gjøre på den måten som å gjøre det direkte sånn som vi hadde gjort i løsningen akkurat. Så dette er liksom, om du gjør på en eller annen måte, så er dette som er på en måte poenget her, føringen. Det eneste vi gjenstår da, vi har sagt at summen av våre føringer går ikke null. Vi må først beregne skatt, og deretter beregne til annen egenkapital. Og da må vi beregne skatten hver for seg. Og da beregner vi først skatt av den ordinære posteringen på 80, kredit 80, det gir en skatt på 22,4. Og det er en USA skatt. Så må vi beregne samme for den ekstraordinære inntekten, 11,25. Det gir en økt inntekt, det er med en økt skattekostnad på 315 mot samme USA skattkonto. Og etter at vi nå har trukket fra skatt, så blir det en nettoeffekt som går til annen kapital på 867,6. Dette gjør at vi da plutselig kommer frem til den balansen. Dette blir jo 337,4 i sum. Og det gjør at vi da kommer frem i balansen til til det som står her. Altså posteringene gjør at vi får den balansen vi akkurat ønsker å ha. Den har vi klart for oss. Skal vi se hvordan det resultatregnskapet ville se ut her? Altså rett og slett rent sånn visuelt. Jo, i resultatregnskapet der har vi jo et ordinært resultat, eller vi har et driftsresultat. Det resultatet, det kjenner vi ikke. Men der har vi en post her, og hvis dere går inn i paragraf 6.1 i lova, så står det at endring egenproduserte ferdigvarer skal stå på en egen linje. På den egne linja, endring egenproduserte ferdigvarer, der sto det med rødt, da jeg sagt, fra før så sto det jo der det beløpet der på 368, det var altså en inntekt, altså en kredit da, ja, en kostnadsreduksjon eller inntekt, alt dette sånn, men det er en kredit, hva skal jeg si,
inntekt på 368. Det stod fra før. Og så har vi økt den med 80 til 448. Det gjør at driftsresultatet går 48 opp. Det gjør at ordinært resultat før skatt går 48 opp. Og det gjør at ordinær skattekostnad den går opp med 22,4, og det ordinære resultat det går opp med 57,6. Og så har vi ekstraordinær inntekt er lik ekstra, altså ekstraordinært resultat, det er pluss 11,25. Og så har vi skatt av ekstraordinær resultat, som også går opp med 315. Og da får vi ekstraordinær resultat. På differensen mellom dem to, det er 810, og dermed så går årsresultatet opp med summen av dem to, altså det ordinære resultatet som gikk opp med 57,6, det ekstraordinære som går opp med 810, det gjør at i sum så går resultatet opp med 867,6, som går til andelskapital. Slik vil resultatet se ut at paragraf 6.1 i regnskapsloven. Ja, det tar litt lang tid å få opp den på skjermen, men hvis du ikke blar opp den på side 1004, så ser du ikke at der står det et ordinært, i punkt 19. Post 19 så står det ordinært, 21 så står det ordinært resultat, og i punkt 22 og 23 så står det ekstraordinære poster og skatt på ekstraordinære poster. Og dette er faktisk en av de to tilfellene der vi bruker ekstraordinære poster. Det er kun små foretak som har lov til å bruke ekstraordinære poster. Store foretak har ikke lov til det i hele tatt. De må kalle det for særlige poster. Men det er ett tilfelle, vi skal gå tilbake til det, der lova tillater å bruke ekstraordinære poster. Dette er det ene, og det andre hvis du korrigerer tidligårsfeil. I små foretak. Hva er spørsmålet bakerst? Står ekstraordinært? Ekstraordinært resultat. Altså det er jo nettoen av ekstraordinære... Her burde egentlig stått ekstraordinære inntekt, det er før skatte her da. Skal si her er ekstraordinære inntekt. Og så har du skatt av den, og så får du da ekstraordinært resultat på 815. Ja? Skulle du ikke bare ført den direkte mot egenkapitalen? Bare så godt for det? Opprinnelig? Ja. Jo. Et stort foretak måtte ha gjort det, eller et lille foretak her, kunne ha ført det mot egenkapitalen. Men her står det at du skal bruke unntaksregelen. Jo, men jeg tenkte at du kunne gjøre dette også. For oss nå da? Hvordan vil det bli da? Ja. Du setter meg på utfordringen nå, ja. Ja, men det er, ja, nei, men det er helt greit. Ja, det er jeg bare tulla, Ja, vi skal gjøre det. Jeg vet at det ikke er utfordring for deg, men vi skal jo lære det. Ja da, Men bare før vi sier det, det var en av dere som hadde vist det også. Og det sier at det gir ikke noe uttelling, så ikke bruk tid på det hvis det ikke spurte etter eksamen. Bare for å presisere det. Men nå tar vi også på den måten. Men bare avslutte det. Dette her er altså unntaksregelen for små foretak via resultatregnskapet. Ja. Her? Ja. Det, altså fra før... Driftresultatet? Har det økt? Åja, nei, det er 80. Ja, sorry. Det ble for mye på meg. 80. Øke med 80, ja.
Och då får du då stämmer också 22,4 som 80% av 80. Ja, bra. Det var ni tog den här, vet du. Men det var så sagt den ni skulle tagit. Det är bra. Det tyder på att du har skönt det. Ja. Ja, nej, det är bra. Vi lägg som jag sagt för, lägg aldrig in bevisste fel för det gör något obevisste. Och det sker. Ja. Mm. Nej, så detta är på något sätt den mot nu på. Och då ser vi också bara för att bara se på den ordningen här. Här nederst då, så på lösningsfrågan så ser vi också att jag tagit en verbal variant. Alltså tidigare blev det alltså i någon uppgave så står det att du ska visa posteringen. Och då må du visa den på en eller annan form, T-konto eller en tillsvarande form. Här står inte det. Så klart att visst du är god då och visst du klarar det, så kan du här bara beskriva verbalt det som sker och det vill vara en full god besvarelse. Efter mitt skön då. Men då må du kunna, då må du klara det. Poängen mitt det är ju att visst du har gjort det här som visst över här, så är det lätt att konkludera med det som står verbalt här och som egentligen är samma som vi har där borte. Här har du det som står verbalt preciserat och då startar med balansen. Och som jag sa att okay, balansen kan du egentligen sätta upp ganska fort. Öka varan med 1205, öka andelskapitalen med 72% och USA-skatt med 28%. I balansen vill behållningen producerat vara, därmed summa indelar öka med 1205. Det var det vi gjorde, starta med, sant? Summa inkapital och gäld vid tillsvarande öka med 1205 fördelat med 867,6 på andelskapital och 337 på USA-skatt. Det är balanseffekten. Men den ändringen andelskapitalen må ju komma från en plats. 867 och den må förklara då i resultaträkenskapen. Och då står det här nu. Kan vi ta och läsa den som står där borta? I resultaträkenskapen för 2013 vill ändring i behållning öka med 80, slik at driftsresultat och ordinärt resultat för skatt öka med 80. Skattekostnad med ordinär resultat vill öka med 22,8, ordinärt resultat med netton av disse två 80 minus 24 57,6. Extraordinære inntekter vil øke med 11,25, slik at skatt på ekstraordinære poster øker med 315, og ekstraordinært resultat med nettoen av disse 810, og summen til andelskapitalen var summen av 867,6. Ok, det var svaret her. Så skal vi ta den andre metoden. Føring direkte mot egenkapitalen. Ja, da tror de starter med blanke ark og nye kritt. Men det er greit, da tar vi case. Hva dersom man hadde fulgt hovedregelen? Føring mot egenkapital. Og poenget nå at vi har jo alle tallene intakt. Og greit. Det vi får lov å starte med der. Jeg skal se hvilket år var vi her. Her var i 2013, ja. Det er jo kjempegreier. Det er så ferskt her at vi kan operere med reelle tall. Selskapet har i år, nei, i fjor først da, 2012-regnskapet hva slags balanser, altså det regnskapet var sendt inn for 2012, innsendt juni kan vi tenke oss 2013. Da ble det sendt inn. Er du med på den? Hvilke to balansetall balanser skal inngå i den? To siste års, det vil si, der viste man 31.12 2012 og 31.12 2011. Og tilsvarende på en kapital igjen, samme. Jeg får plass. 12 og 31. 12, 11. Ok. Der hadde vi et varelager, eller egenproduserte ferdigvarer. Det var jo avsluttet i fjor.
Og de sto da oppført til, de var gjort i henhold til variable kost. Og de var da oppført til 51,75. Der sto det 51,75. Den her vet vi ikke, den ikke så interessant her. Og så tenker vi oss at vi har en annen EK her. For å gjøre det her lett, så tenker vi oss at vi hadde null. Og en utsatt skatt her på null. Med på den? Så var det. For at, altså, i henhold til variable. Så, det regnskapet vi holder på med nå, det 2013. Regnskapet. Det ble sendt inn. Juni 2014, altså for en par måneder siden. Og der skal vi altså bruke i henhold til faste. Det er full timekostnad. Her også skal egenproduserte ferdigvarer. To datoer. Og her har vi da annen egenkapital, også annen EK. Og utsatt skatt. To datoer der også. Ja, nå ble det litt... Prøv å få det synkront der nå. Skal vi se. Annen EK og utsatt skatt. Den skal vi ha 31.12. Ja, hvilke data skal vi ha nå? Hvilke to tidspunkt skal vi ha nå? 2013 og 12. Da går vi ett år lenger tilbake, sånn, lenger fram. 13 og 12. Og da sier dere at egentlig nå, så det vanlige er jo da at man overfører det som var UB i fjor over til neste år. Her står det jo 12, her står det 12, og da er det naturlig å tro at da skulle også stå 51,75 her, men nå... Ja, vi kan ta korreksjon med rødt da. 51,75 her. 31,12 her. Blir jo tilbakeført ett år. 0 og 0. Tror dere. Sant? Men det er jo naturlig, sant? At det som står... Du gjør ikke noe med det. Du bare er ett år eldre, og da bare flytter du samme tallene ett år, for å gi ett år tilbake for å gi plass til det nye året. Men så har vi denne føringen direkte mot egenkapitalen. Posteringen der, som vi da gjør i 2013. Det selve føringen av første effekten. Den gjøres nå kun i balansen. Første effektene på 11,25. Det gjør jo at i balansen så øker... Nå tar vi første effekt. 11,25. Og så står det at du skal føre hovedregelen i paragraf 5. 3-4 er det vel? Det er at du skal føre... Nei, 4-3 er selvsagt ikke. Virkning av endring av regnskapsprinsipp og korrigering av feil i tidligårsregnskap skal føres direkte mot egenkapitalen. Og det gjør vi nå, da fører vi direkte mot egenkapitalen. Og det er da annen EK. Og det er utsatt skatt. Kan noen av dere beregne 72% og 28% for meg? 72% er
rundt 800 en plass. 810. Det var det, ja. 810, og så var det 315 her. Så da posterer vi på den måten her. Øker den med 1125, øker den med 810, og den med 315. Det vil si at når vi da overfører dette her til nytt år, så står det ikke 5175 der, men det står 1125 mer, det vil si det står 6300. Det gjør også at annen innkapet her, det står ikke 0, det står 810, og det står 315 under USA-skatt. Vi gjør egentlig en dobbel vridning her, fordi at vi posterer dette i året etterpå, men vi korrigerer også opp IBAN, regnskapet korrigeres opp. Men da må vi selvsagt gjøre et notopplysning om det, at vi endrer regnskapsprinsipp, og at effekten av det var sånn og sånn. Jeg skal vise dette på eksempel på noe som skal komme til etterpå. Men så har vi også et tilfelle her da. Vi er ikke helt ferdig med det. For klart det her har også... Er du ikke med på den posteringen her? Altså vi posterer direkte mot egenkapitalen. Men altså, vi kan ikke... Egentlig det vi hadde lyst til da, det var jo å gjøre dette her i fjor. Altså i 2012-regnskapet. Men det er lukka. Det er lukka sett til Brønnøysund. Vi kan ikke begynne å korrigere i det etterpå. Derfor må vi gjøre føringer i posteringen i 2013-regnskapet. Vi kan godt si at vi gjør den andre første året etterpå. Posteringen vi gjør vi. Men så tar vi også korrigere balansen per 31-12 i neste års regnskap. Da har vi ført direkte mot egenkapitalen. Men posteringsmessig så skjer det i år. Ok. Så har vi da ført også en variabel kostnad på 368. I år da, så står det nå, kan du si fra før. Ja, så står det under, jeg vet ikke om det er høyt å kvitte her lenger, men altså du kan si at det som står fra i endring produserte ferdigvara, så står det jo da, i og med at vi har ført det her etter, så står det nå egentlig 368 fra før. Vi kan ta det med rødt da. Men det vi må gjøre i tillegg her, det er også å postere, og da står det egentlig nå her, 1125, og så står det i tillegg de 5543. Ja, det er ikke så viktig. Men det vi må gjøre i tillegg nå, det er å postere også effekten på resultat med 80, og egenproduserte ferdigvare med 80 her. Skal vi se, 11, 25 og 80. Ja. Ja, og her står det egentlig fra før da, også, altså etter variabel kost, så står det også bokført her 55,43 etter variabel kost da. Og når vi har gjort det her, så ønsker vi ikke der selvsagt, men på i balansen. Her står det også fra før da, etter variabel kostnad da, 55,43. Og når vi tar alt det her sammen, så får vi det ønsket tallet på ferdigvara på 67,48 som sum da. Men det er ikke viktig. Det som er viktig her, det er at i tillegg til den IB-effekten, så må vi også postere effekten på årets resultat. Og det er en helt ordinær 80 der, endring, og 80 i tillegg i varelagret. Er vi ferdige med det? Nei, vi må avslutte. Vi må avslutte regnskapet her. Og hvordan gjør vi det? Altså, det her står fra før, så lever vi bort fra. Hvordan avslutter vi en kreditering på 80? Ja, sant? Endring utsatt skatt, og til annen EK. Det var der de 22,4 kom, var ikke? 22,4. 22,4. Og til annen egenkapital var 57,6.
og 57,6. Ja, selvsagt da, under annen kapital her. Annen EK, 57,6. Og da vil det, ved utgangen av året etterpå, stå i balansen 67,48. Og i annen kapital så står det 810 pluss den 57,6 som er kommet her, på 867,6. Og i USA-skatt så stod det 315, pluss at det er 22,4 i tilgang der, og da blir det 337,4. Altså, slutt. Du kan se at balansen per UB blir nøyaktig lik. Men her skjer, altså den IB-effekten. Ja. Altså skal jeg ta vekk det som er likt, og så står vi igjen bare med det som er forskjellig. Eller omvendt. Altså poenget er at når det gjelder de 80, så er de postert akkurat likedan. Effekten på årets resultat er nøyaktig likedan. Det som er forskjellig, den er lik, så den tar vi vekk. Resten her er også likt. 80, dem er lik, dem er lik. Effekten på årets resultat er en helhet lik i begge metoderne. Balanseføringen av 80 og 11,25 er også lik. Men det som er forskjellig, og den der må jeg ta vekk, det som er forskjellig er altså at her nå, i stedet for å inntektsføre, det vi står her med, er følgende. I stedet for å inntektsføre 11,25 som ekstraordinær inntekt, minus skatt ekstraordinær inntekt, 315, netto ekstraordinær inntekt, 810, så tar vi altså her og fører den effekten direkte mot egenkapital, 810 og 315. Slik at du kan si at ved resultatføring, hvor vi krediterer resultatregnskapet med effekten, først med et 11,25 minus skatt på 315 er likt netto 810, som en netto inntekt etter skatt, så tar vi altså her og fører det her direkte mot egenkapitalen. Direkte postering, direkte mot egenkapitalen. Så det er, det er rett og slett hvordan vi posterer 11,25 som er ulikt i de to metodene. Hvordan vi posterer IB-effekten på 11,25 er ulik. Her, direkte mot balansen mot egenkapitalen. I det andre tilfellet, som en ekstra inntekt 11,25 minus skatt 315 er lik netto ekstra inntekt på 810 som kommer frem i årsresultatet som en post. Men hvis vi fører mot direkte egenkapital sånn som det her, så må vi også huske på at vi må endre balansen per 31.12 i regnskapet levert i fjor til årets regnskap. Notopplysninger sa jeg at vi skulle komme tilbake til. Den ville se ut akkurat som den vi har gjennomgått før. Endring av prinsipp. Med virkning fra 1.1.2013 vil det stå her nå. Innførte selskapet nytt regnskapsprinsipp for verdsettelse av egenproduserte ferdigvarer fra variabel til full. Regnskapsmessig virkning av prinsippendringer på egenkapital er. Og så ville det, av tusjen så kunne de skrive på lærheten, sant? Da ville det her, skal vi se. I vårt tilfelle her, så ville noten sett akkurat sånn ut. Og så ville det stått i kolonna EK0101-2013, så ville det stått fra variabel til full, der ville det stått 11,25 minus USA-skatt 315 og
sum ekoeffekt 810. Resultat 2013 ville stått 80 22,4 og så var det 57,6, var ikke det? Jo, 57,6. Sånn ville den noten sett ut. Ikke verre. Den. Ja, så hvis det bedt om det, så skal det, men hvis det ikke, så bruk ikke tid på det. Men dere skal lære litt på praksis, altså hvordan man gjør det i praksis også. Den vil se sånn ut. Dersom det her var gjort som en ekstraordinær inntekt, hvis det her var gjort som en ekstraordinær inntekt, så vil du bare erstatte den her, inkapital første, med ekstraordinær inntekt. Og da vil det stå til endring av prinsipp, ekstraordinær inntekt, og så vil det være forklaringen. Da vil det her bare stå til ekstraordinær inntekt, eller her da, i stedet for EK, hvis du resultatførte, så vil det stå forklaring av ekstraordinær inntekt. OK. Jeg bruker litt tid på det, men det er, jeg tror det er viktig å få på plass. Ja, nå er vi litt etter tida i forhold til min plan, men jeg tror vi skal endre. Jeg tror vi dropper en midtimeoppgave i dag. Så skal vi heller fortsette der vi mente vi skulle holde på. Og så tror jeg at vi... Den neste timen selger på bare en halvtime, så folk har liksom en litt utvidet pause. Skjønner jeg? Altså på en måte at nå tar vi pause om 10 minutter, helt ordinær, klokka 10. Og så fortsetter vi kvart over 10 til kvart på 11, så har vi kvart en halvtime å få litt lengre pause på. Og så kjører vi ordinær forelesning i dag, tror jeg. Når det gjelder den videre framdriften, så tenker jeg serieformen at vi skal ha to ekstra sånne repetisjonsforelesninger. Det er satt opp da, som tema forløpig, men skal komme tilbake til det. Det er at det er et eksempel jeg ikke er gjennomgått i forelesningsnotatet om anleggsmidler. Det første avskrivningseksempelet der, om de bilene. Det har jeg hoppet over. Det har jeg tenkt å ta, og så har jeg tenkt å kanskje ta enda mer om dette med ekstraordinære inntekter. Eller endring av prinsipp. Og det, ja, og det passer bra da, for da har vi også tatt varelager, anleggskontrakter har vi tatt da. Og det er også et eksempel på der du kan endre prinsipp. Fra såkalt løpende avregning, fullført kontrakt til løpende avregning, eller omvendt. Men vi skal bruke mye av tiden da på endring av prinsipp som vi har holdt på med nå. Men det blir ikke mandag førstkommende. 15. men det blir 22. Hvis det stemmer det. Fra 9 til... Nei, kvart over 9 til 12. Jeg har allerede reservert rom. Den 22. stemmer det? Mandag 22. Det er ingen forelesning nå mandag som kommer. Og den er også tatt av da. Forelesningplanen. Er det rommet her eller? Det husker jeg. Nei, jeg tror ikke det. Det husker jeg ikke noe. Det, og den blir ikke... En sånn ekstra forelesning, den blir sannsynligvis ikke kringkastet, om vi skal si det sånn. Det skal dere få melding om. På, vi har jo to torsdager før. Ja. Så dere skal få melding om et program da. Men det blir den temaen jeg akkurat nevnte, i hvert fall. Og da har vi litt mer å gå på også i forhold til anleggskontrakter som eksempel på prinsippendring. Du vet ikke, det er ikke noe sånn formening om hva tid du skal... Den neste? Nei, det må vi komme tilbake til. Vi må se litt på øvrig program. Men det blir da... Det blir, 9 til, det blir også 9-12 på en mandag. Men jeg må se litt når det blir da. Ok. Nei, vi skal ta enda litt framdrift da. Men da tenkte jeg at vi skulle gå tilbake på dette med anleggsmiddel.
Og der har vi jo egentlig tatt ganske mye da. Bare for å dra fort gjennom det vi har vært gjennom. Så, altså nå fortsetter vi på anleggsbildet, vi tar det ut i dag, tenker jeg. Og det passer bra da, for den innleveringsoppgaven som dere meningen, det feil, men det skal bli rett opp i frontet som dere skal ha, det omhandler da avskrivning. Altså spørsmål C og D på den innleveringsoppgaven. Eller på våren 2014. Ok, anleggsmidler. Vi har vært innom altså vi har jo utgangspunktet en rund formulering i lova som sier at du skal avskrive i henhold til en fornuftig avskrivningsplan. Det er synsing. Hva tror dere det viser da? Vil være gladest for når det gjelder avskrivningsplan eller avskrivningsperiode vil du gjerne ha kortest mulig for da jo risikoen minst mulig for at det må nedskrives sant? For jo raskere du avskriver jo mindre er jo risikoen for behov for nedskriving og ofte så er det sånn at du kan si at avskrivningsperioden gjenstand for skjønn, men det ganske interessant det der altså. Og det, når jeg var i Viso, så prøvde jeg å argumentere for mest mulig korte perioder. For eksempel på fiskebåter og sånn, så jo litt for hva som var brukt i bransjen, og jeg tror vi har brukt en 20 eller 25 år da. Jeg har også vært borte i et flyselskap, vi har også diskutert avskrivningsplan på, da så vi hva Norwegian gjorde. Det skal komme tilbake til, vi skal bruke, i de andre kurser, så litt på Norwegian. Norwegian, de sier for eksempel når det gjelder fly, da, så sier de at vi avskriver en Boeing av den typen har 25 års levetid, en Boeing av den andre typen har 30 års levetid. Og la oss si at vi da kjøper et Boeing som har 30 års levetid, og så er det 7 år gammelt, da avskriver vi etter 23 år. For da trekker vi fra den alderen det har når vi kjøper flyet. Men dette er en, altså jeg bare presiserer at dette med avskrivning, det er en innmari resultatstrikk. Altså på en måte du kan påvirke resultatet ditt, gjennom avskrivninga ved å være litt tøyelig når det gjelder avskrivningsperiode. For at det står bare du skal avskrive i henhold til en fornuftig avskrivningsplan, og det er ingen absolutt vitenskap. I motsetning til skattemessig, hvor du avskriver maksimalt 20%, maksimalt 30%. Ingen diskusjon, sånn er det. Og på en av ulike tidspunkt så dannes jo dette med midlertidige forskjeller. Vi gikk gjennom det. Det er bare to eksempler på. Vi tok jo det gjennomgangseksempelet vårt, og så tog vi en tidlig eksamensoppgave. Bare, og den her kan være grei å kunne, for det er en smart måte å beregne eventuelt en missing, altså hvis du får oppgave hvor det er mangler en opplysning. Her skal det jo da stå regnskapsmessig, det skal jeg endre på. Her var regnskapsmessig avskrivning av ukjent, eneste ukjente i den oppstillingsplanen her. Og dette her er en vanlig en i praksis. Så var vi over på dette med plassering av gevinst og tap, og det er vanlig da å bruke netto-metoden der, at du bare presenterer gevinsten på en linje, eller tapet på en linje. Og så var vi innom dette med avskrivningsplan, og den oppgaven her skal vi gjennomgå da, den ekstraordinære forelesningen, eller tilleggsforelesningen, for den hoppet vi over ganske kjapt i gjennomgangen her. Det eneste budskapet her, det er jo det at når du avskriver regnskapsmessig, så avskriver du i henhold til hvor lang tid du har eid driftsmidlet. Det vil si at hvis du kjøpte det 1. oktober, så avskriver du 3 av 12 måneder. Altså avhengig av hvor lenge du har kjøpt det, eller eid det. Dette kan jo dere fra tidligere kurs. Vi skal gå gjennom den oppgaven litt, og så går vi innom dette med endring av avskrivningsperiode. Bare for å repetere det fort, og der hadde vi en oppgave. Og kan jo kanskje bruke nei, vi kan bare altså vi var jo innom dette med avskrivningsperiode endring, hvis du forlenger kommer midt i perioden og vil forlenge da, hit ut sånn, så var det jo to måter å gjøre det på det ene var da å ta den IB'en den bokførteverdien du hadde og så forlenge avskrivningsperioden for den det kalles gjerne for fordelt inntektsføring for at du her da bare fortsetter det blir en lavere avskrivningsbeløp i og med at du utvider tida og det kalles fordelt kostnadsføring kontra alternativet var jo da ja, nå bommer jeg litt her da sånn
full inntektsføring. Og det du gjør der da, det jo å på en måte ha en UB som tilsvarer det du ville ha hatt som bokført verdi dersom du hadde avskrevet etter en lengre perioden fra dag 1. Regnskapsmessig vil det selvsagt da være en fordel å kjøre dit opp. Fordi at da vil du få en høyere bokført verdi og dermed en høyere egenkapital på samme måte som vi hadde nå for varelagret. Vi økte varelagret med 1205, egenkapitalen tilsvarende med 72% av det. Og tilsvarende her, hvis du nå plutselig øker bokført verdi av bygget opp dit, så vil det jo det påvirke egenkapitalen. Så det er en fordel. Da, men det kaller vi full inntektsføring. Og da vil du plutselig få et negativ avskrivning i det året. Tenker du motsatt? Tenker du motsatt på det tallet? Nemlig å forkorte avskrivningsperioden. Sånn. Plutselig her så ser du at du da vil forkorte den. Utgangspunktet er der, så vil du forkorte den. Så kan du også her da ta det som kalles fordelt kostnadsføring. Nemlig å ta den inngående balansen du hadde først i første, og så avskriver du over færre år. Da vil du få en ganske kraftig avskriving, men det kalles for fordelkostnadsføring. Alternativet, det jo å nedskrive til den verdien du ville hatt, dersom du hadde avskrivet over korte periode fra dag 1. Og det kalles for full kostnadsføring. Da går du ned på hit, som du vil være etter. Da får du først egentlig en nedskriving her, og så får du en ny avskrivning det året her. Husk at jeg er revisor i GECO, eller Slumbergs skjesystemet, når amerikanerne kjøpte opp GECO, Slumbergs skje kjøpte opp GECO, så opererte amerikanerne med mye kortere avskrivningsperiode på de seismiske fartøyene, altså båtene som GECO hadde. Og det gjorde at du fikk en innmari stor belastning i regnskapet til GECO det året etter overtakelse. For da måtte vi ta full kostnadsføring ned til det som båtene ville vært bokført med i henhold til kort avskrivningsperiode, som var bokført fra dag 1. Altså de godtok ikke bare å gå ned hit, men de forlangte full kostnadsføring, så vi måtte ta full effekt av de for lave avskrivningene som ville sted før oppkjøpet. Justert for det. Ok, det var avskrivningsperiode 10, og da skal vi se litt på dette med nedskriving. Bare repetere det, vi hadde oppgave på det. Og så skal vi etterpå da gå over på FoU og forskjellige andre ting knyttet til anleggsmiddel. Så da tar vi pause der, og så blir neste time bare på en halvtime.